Jeg heter Line Jansrud, jeg lege, jeg mamma, og jeg gravid. Men akkurat nå så det faktisk noe som gjør meg ganske forbanna. Og det dette her, morsmelkerstatning. Men det ikke produktet I seg selv som gjør meg forbanna. Det folka som står bak. Du lurer kanskje på hvorfor morsmelkerstatning gjør meg forbanna. Før jeg svarer på det, må jeg bare si 2 ting. For det første, det her handler ikke om å henge ut de som ikke kan eller ikke ønsker å amme. Og for det andre jeg faktisk veldig glad for at morsmelkerstatning på markedet. Fordi for noen barn det livsviktig. Det som derimot gjør meg forbanna, hvordan morsmelkerstatning markedsføres, selges og pushes på mødre I fattige deler av verden. Var det så farlig da, lurer du kanskje? Ja, det det. For der snakker vi ikke rent vann I springen, håndsprit og innlagt strøm. Der snakker vi gjerne skittent vann og dårlige hygieniske forhold som utsetter barna for stor infeksjonsrisiko. Emma? Ja. Begynn du. Ja, hvordan går det med dere? Det går bra. Går det bra med spising og... Det går bra med henne I hvert fall. Du, jeg tenkte jeg også skulle vise deg et lite produkt her, som dette her pulveret her, har du sett det før? Nei. Nei. Du skjønner, det noe som heter Happylac. Det som så bra med det pulveret der, det at det har en perfekt ernæringsmessig sammensetning. Ikke sant? Det både proteiner, det vitaminer, både fett og karbohydrater og sporstoffer. IQ-en blir bedre. Det veldig mildt og bra for tarmen, og immunforsvaret, det blir bedre. Fin boks. Der det god mat inne, skjønner du? Altså på 1, 2, 3 her, omtrent, så har du perfekt melk da, på flaske til barnet ditt. Ja. Og jeg ser jo på deg at du vil det beste for barnet ditt. Så derfor så tenker jeg at gå for det her. Lignende argumenter kan man jo faktisk høre I Norge også, når helsepersonell anbefaler amming. Men det en vesentlig forskjell, og det at de ikke får noen økonomiske fordeler av å anbefale det. I andre land derimot kan man jo faktisk møte på helsepersonell som rene salgsagenter for morsmelkerstatning. Og det ikke bra. For å avdekke hvordan morsmelkerstatning pushes på småbarnsfamilier, dro vi til Kambodsja. All forskning viser at morsmelk det sunneste for barn. Spesielt I land hvor bakterier florerer, privatøkonomien dårlig, og tilgangen på rent vann begrenset. Men det også I disse landene at morsmelkerstatning brukes mest, og mye av årsaken aggressiv markedsføring. Derfor laget Verdens helseorganisasjon I 1981 retningslinjer for å regulere nettopp det her. The International Code of Marketing of Breast Milk Substitutes, populært kalt The Code, eller koden på norsk. Hensikten var å forhindre at familier skulle påvirkes til å velge pulver og ikke pupp. Og det var et veldig godt tiltak, men har du nok penger og nok advokater, så finnes det alltids muligheter. Og disse mulighetene vet selskapene å finne. Dette her datamateriale fra Sørøst-Asia, tok for seg 5 land der. Vi ser at selskapene har ulike markedsføringsteknikker, som gjør at de går rundt reglene, hva som greit. Og vi så hvordan morsmelkerstatning ble promotert gjennom masse medier. Her det Disse retningslinjene som Verdens helseorganisasjon har lagd, da, hva det de går ut på? De går ut på at det et produkt som helt greit at det der, for når det behov for det, men det skal ikke promoteres utover det som den opprinnelige behovet, da. Men I hvilken grad disse retningslinjene her implementert da, I de ulike statene? Det implementert I varierende grad, for det jo statene selv som bestemmer hvor mye de vil ta det inn I sitt
lovverk. Det heter jo i koden at selskapene uavhengig av nasjonal lovgivning ansvarlig for å følge retningslinjene, men det som de gjerne hevder at de følger nasjonalt lovverk i det gjeldende landet da. Og derfor gjør at de får ulik praksis også. Men hvorfor tar ikke bare landene og implementerer hele koden? Ofte så det veldig sterke krefter i selskapene som ønsker å påvirke til at man ikke får et sterkt regelverk. Og ofte så det mye sykehus som private, og det blir at det en sterk lobbyvirksomhet mot å få en sterkere implementering av koden. Høres litt suspekt ut. Og det det. Ifølge koden har ikke selskapene lov å tilby vareprøver til helsepersonell. Og helsepersonell skal ikke tilby vareprøver til gravide eller småbarnsmødre. Ingen helsesentre skal ha synlige varer, reklame eller informasjon fra produsenten. Det heller ikke lov å reklamere eller ha kampanje for produktene i butikker eller i det offentlige rom, drive oppsøkende salg eller dele ut gratisprøver. Men hvor farlig det egentlig å markedsføre morsmelkerstatning? Trenger vi alle disse reglene? La oss se på denne grafen. For et barn som ikke blir amma, det 5 ganger høyere risiko for å dø av diaré sammenlignet med et barn som ammes. Og hele 9 ganger høyere risiko for å dø av lungebetennelse. Faktisk kunne antall dødsfall for barn under 2 år blitt redusert med 823 000 hvert år. I fattige deler av verden det med andre ord ganske risikofylt å velge erstatning framfor amming. Det som viktig at mødrene tar valg om hvordan de vil mate barna sine, fri for kommersiell påvirkning. Og dessverre så det disse selskapene har stor innvirkning på de valgene mødre gjør, og det har de hatt over lang tid. Dette her ikke et tilfeldig glipp, dette systematiske markedsføringsstrategier som de bruker for å nå akkurat de ønsker. Her i Norge, hvor det som oftest ikke kritisk om man velger pupp eller pulver, her det begrenset utvalg, og det nesten ingen reklame. Men i fattige land, der det faktisk kan være et spørsmål om liv eller død, der det reklame der. Der kan man få gaver, man kan få goodiebags, man kan få sparkesykler, man kan få smaksprøver fra sykehuset, man kan få matbokser, man kan få hoppeslott faktisk. Hall med vannflasker, trehjulssykkel, termos, paraply. Ja takk. Ja, og det her faktisk et veldig godt eksempel på hvordan det kunne ha foregått. For hvis jeg hadde handlet i Hanoi, og ikke på Hovseter, så kunne fort den kvitteringen her sett litt annerledes ut. Ta med kvitteringen neste gang du handler, og få gratis morsmelkerstatning. Det virker kanskje uskyldig med en sånn liten papirlapp som det her, men det faktisk en nøye gjennomtenkt strategi for å skape en relasjon mellom deg som forbruker og deres produkt. Og det jo bare sånn markedsføring funker. Men med morsmelkerstatning så det altså ikke lov. Hei. Hei. Skulle hatt deg bolle, Ja, har du sånn kaffe og bolle for 25? Ja, hvorfor ikke? Ser du? Gikk 5 på, vet du. Kambodsja et godt eksempel på et lavinntektsland med flere strukturelle utfordringer kombinert med befolkningsøkning og en betydelig økonomisk vekst. Et perfekt marked for en industri som ikke alltid følger reglene. Breastfeeding rates in Cambodia hit a high of nearly 75% in 2010. Sadly, though, between 2010 and 2014, we saw nearly an 11% decrease. Some of the violations include promotion of the product in some health centers, in many of the pharmacies, supermarkets, baby stores. You see infant formula throughout the whole shop in some instances. De færreste vil innrømme foran kamera at de en del av problemet, så vi gikk inn med skjult kamera. Det lite skrupler. Allerede før du har født, forsøker de å få deg hekta på et av produktene deres. Det her for eksempel melk til gravide. Det har ikke jeg engang hørt om.
នៅ counter មានច្រើនមុខគាត់ឲ្យគេ free គេ free ប៉ុន្តែមានតែមួយនឹងអត់ឲ្យទៅឈរមើលក្នុងមកថឹករហូតដល់ក្រុមហ៊ុនខ្លះថឹកចិត្តយកមកឲ្យយើងទៅកេះឲ្យតែយើង free អតិថិជននៅក្រៅសម្រាប់ប៉ុន្តែយើងអត់មាន When I was 5 months pregnant, I went to one of the clinic to do the ultrasound, and I got pre-sample from the staff there, and it was a bag and the container of the formula, and the staff just gave me information about how important are the formula is. បន្ទាប់ពីសង្គ្រាមបញ្ចប់ទៅប្រទេសប្រជាជនកម្ពុជាតែងតែខិតខំព្យាយាមដើម្បីអភិវឌ្ឍនឹងការរស់នៅរបស់ខ្លួនចឹងធ្វើឲ្យគេចង់ឲ្យកូនចៅរបស់គេរស់នៅរីកលូតលាស់ឡើងធំលូតលាស់ឡើងទៅតាមបែបពួកអឺរ៉ុបឬក៏ភាគលោកខាងលិចដែលភាគច្រើនខ្មែរយើងថារស់ឲ្យដូចជាលោកខាងលិចដោយគេគិតថាវាជាស្តង់ដារនៃការរស់នៅមួយ Families here value having smart children, and they see a correlation between that and the milk products that are being put onto the market from pregnancy. You walk to the store, your brain get used to it. They have, cute baby, a Western child, whiter skin. It's come from the rich country. When it get to the brain, you not commit to the breastfeeding. It just come from the plastic bottle, just put in water and give to the child. På nettet kom jeg over en spennende artikkel om amming i Kambodsja, skrevet av en norsk forsker. Miriam, du har jo vært i Kambodsja og forsket på bruken av morsmelkerstatning egentlig. Hva var det du fant ut? Vi fant jo ut at det er mange som har blitt flinkere til å amme de senere årene, mye på grunn av politiske insentiver eller kampanjer, som er veldig bra. Men vi ser også en heftig markedsføring fra produsentene, som ikke hjelper denne progresjonen da. Hvem er det som bruker morsmelkerstatning da? Skulle jo ønske at det kun var de som trengte det, på grunn av helsemessige årsaker eller andre ting. Men det er jo også flere og flere kvinner som kommer ut i arbeidslivet, som er avhengig av å gi barna mat mens de er på jobb. Og så er det disse som ønsker kanskje mer status da, at det er bra å gjøre sånn som de som gjør i Vesten, for reklameplakatene viser jo hvite barn med flasker. Snart? Veldig rart. Ja. Da kan du egentlig si da, at morsmelkerstatning er et slags statussymbol. Ja, det kan du si. Og helsearbeiderne, blir de påvirket av den promoteringen? Fikk du noe inntrykk av det? Ja, vi har jo sett tilfeller av blant annet private helseklinikker da, som blir sponset eller som drives av industrien. Utifra det vi har sett, i hvert fall, så er det jo mer pushing av morsmelkerstatning på private helseklinikker. Vi så jo at det var 5 ganger så mange babyer da, som fikk morsmelkerstatning versus de som blir født i offentlige klinikker. Så det er liksom helsemyndighetene på en side, og så er det da selskapene som står bak morsmelkerstatningen på andre siden, som påvirker familiene da. Ja, man har jo sett på de private helseklinikkene at de gir morsmelkerstatning til nybakte mødre. Noe som gjør at når de starter på dette, så stopper da deres egen morsmelkproduksjon opp. Og de blir rett og slett hekta på dette produktet, da, at de er nødt til å fortsette med det. For jeg har jo lest det at enkelte som da gjerne har litt dårlig råd, så kjøper de morsmelkerstatning, men så vanner de den ut mer. Ja, altså forholdene ligger jo kanskje ikke til rette da, sånn som de gjør i Norge. Altså dette med hygiene, at de skal kunne lese det som står på boksen, at det er et språk de forstår, at de måler opp riktig, at de bruker det på riktig måte, og også det økonomiske, at dette er jo kjempedyrt. Một khai nó mùi cái bông một cái bông mà cái bông mà buồn mơn làm bay pon buồn mơn bal pon phèm hồi xì nuôi cái nó miền man mà khai nó chỗ can ta ban sập sai sam sập mơn ấy tơ phay mơn ấy tơอะไรta côn hiến phongอะไรta anh đi bay từ đó phong họ lùi một ton phong là
By using infant formula, it puts them at greater risk of getting sick from diseases found in water. Therefore, children who are fed infant formula often are at a greater risk of ear infections, of colds, of fevers, and when they do get sick, they're often sick for a longer period of time. ក្មេងដែលបើកទឹកដោះគោម្សៅទឹកដោះគោតែងតែជួបប្រទះនឹងជំងឺរាគអាឡែបំពង់កជំងឺរាគត្រូវតែមានអញ្ចឹងហ្មងចាជីអត់រួចទេព្រោះការអនាម័យរបស់គាត់អត់បានល្អ 100% ទេចាជួននឹងគាត់បើកគម្របទៅគាត់ຕົកចោលអត់មានរុយមានអីហូមយើងការលេងរងាប់មេរោគនឹងអត់បានល្អទៀតចាហើយការលេងនឹងក៏លេងអត់ល្អត្រឹមត្រូវតាមក្បួនខ្នាតគេដែរនិយាយទៅទឹកអីយើងគិតថាអត់បានល្អទេនិយាយទៅកូននឹងត្រូវតែជួបប្រទះថ្ងៃក្រោយនឹងខ្វះអាហារូបត្ថម្ភដល់គាត់ដែរ At the end of the day, the consequences of using infant formula in places like Cambodia can be a matter of life or death. It's imperative that government, that communities, that stakeholders and partners work together to come up with good solutions for caregivers so that they can make the most informed decisions and best decisions to ensure optimal feeding of their children. Det jo nesten klin umulig å ta sånne informerte valg når man under et stadig press fra spekulativ reklame, forlokkende tilbud og overbevisende helsearbeidere. Før koden ble vedtatt i 1981 fantes kun ett produkt. Morsmelkerstatning. Men så snart dette regelverket trådte i kraft, så begynte selskapene å komme opp med nye typer produkter som ikke var regulert. Og selv om retningslinjene oppdateres, finner selskapene stadig nye måter å nå nybakte mødre og ufødte kunder, som de selv kaller dem. Ser du hva som er forskjellen? Nettopp. Det gjør ikke andre heller. Hvis loven sier at det kun er tillatt å reklamere for den ene, men ikke den andre eller tredje, er det nemlig lett å bli lurt. Altså det du ser her er et helt klassisk smart eksempel på hvordan du skal selge noe som ikke er så lett å selge. Vi kan godt kalle det for kryssmarkedsføring. Det betyr at du har et produkt som typisk er egentlig ikke lov å selge dette her, men så har du noen produkter som ligner. Så når kunden kommer inn i butikken, så ser plutselig kunden, her er det jo mer å velge mellom. Og da står jo slaget i butikken, og salget øker av alle disse produktene, uansett om det er versjon 1, 2, eller 3 eller 4 for den saks skyld. Så hvis 1 og 2 er forbudt, så er det veldig lurt å reklamere for 3? Det brukes jo i andre bransjer også. Ta alkohol for eksempel. Særlig i starten. Mye reklame for lettøl i en periode, men det var vel kanskje ikke lettøl jeg hadde mest lyst til å selge. Så vet jeg også at i land som Kambodsja, så er det faktisk også helsearbeidere som promoterer morsmelkerstatning. Altså, det er jo det mest klassiske eksempelet fra reklamehistorien, at de bruker tillitspersoner som, de brukte jo leger til å anbefale sigaretter i gamle dager. Bruker du leger til å promotere denne type produkter? Det er klart det må jo bare være sant. Og dette vet jo selvfølgelig produsentene, og dette gjør de. Det er det første de gjør sannsynligvis, før de blir stoppet. Så det å være kvinne eller familie i Kambodsja, der du egentlig blir bombardert med reklameplakat der, det er hyllemeter på hyllemeter med ulike morsmelkerstatninger, og når du til og med også går inn på en helseklinikk, så blir du møtt med anbefalinger fra helsearbeidere på at morsmelkerstatning er det beste for barnet ditt. Det er jo egentlig helt umulig å stå imot trykket. Det er klart at dette her er en kraft som det er veldig vanskelig å si til seg selv. Dette skal jeg ikke la meg påvirke av. For dette blir du og jeg også påvirket av merkevarer som bruker ekstremt mye penger på å promotere merkene sine. Så ledes du til å tro at det er dette du må gjøre. Det er dette alle gjør. For det er ingen som forteller deg noe annet. Puppen har ikke noe reklamebudsjett. Og tenk deg den følelsen av å ikke ville det beste, ikke kunne gjøre det beste for barnet sitt. Det må være utrolig vanskelig for dem. En ting er sikkert. Bransjen lykkes med det de gjør. Friesland Campina. Det her,
er altså min huskeliste over de 6 største selskapene som produserer morsmelkerstatning. Det er Danone, Nestlé, den du hørte om, Kraft Heinz, Abbott, Reckitt Benckiser og Friesland Campina. Store multinasjonale selskaper hele gjengen. Men jeg lurer på hvordan de gjør det på børsen. Saken er nemlig at morsmelkindustrien har blitt ekstremt lukrativ for investorer. Det globale markedet hadde i 1998 en verdi på knappe $15 milliarder. I 2014 er det økt til hele $44,8 milliarder. Og i 2019 er det estimert at det skal øke til $70 milliarder. Salget av morsmelkerstatning har med andre ord femdoblet seg de siste 20 årene. Vesentlig mer enn det befolkningsveksten skulle tilsi. Og aksjekursene, de fortsetter å peke oppover. Så konklusjonen er, hvis du vil tjene penger, løp og kjøp! Og det er nettopp det vi har gjort gjennom vårt eget oljefond, som sitter her i Norges Bank. Og så må du holde deg fast. For vi er en av de største investorene i morsmelkindustrien. Vi er den nest største investoren i Nestlé. Nestlé er den nest største investeringen vi har. Vi har aksjer i flere av de største selskapene som selger morsmelkerstatning. Vi, sa du? Jepp, vi er de. Men hva vet vi egentlig om oljefondet? Nei. Jo, men prøv deg på en sånn. Ja, hva er det for noe? Det er det vi må bruke litt av, for oss å holde det gående. Det er vel Norge som har investert i penger i forskjellige fonder, eller forskjellige aksjer. En del av oljefondet da, det er jo rett nede i striten her, i Norges Bank. Ja, vi har hørt det. Dere har masse penger. Ja, selvfølgelig har vi det. Det største fondet i verden. Sist jeg sjekket, så var det vel 7 trillioner, eller hva det var. Det er det vi har av penger å bruke i Norge. Oljefondet er det som kommer fra oljeinntektene våre, som vi sparer opp, som skal drive velferdstilbudet. Husk pensjonen min. Ikke sant? Ja. Vårt kjære oljefond, folkens, det er verdens største statlige investeringsfond, og eier faktisk 1,4% av verdens børsnoterte selskaper. Og det må vi si er en god del. Det ble opprettet i 1990, og formålet er at også fremtidige generasjoner skal nyte godt av oljerikdommen. Og per i dag er oljefondet på 8.100 milliarder norske kroner. Og det vokser stadig. Så egentlig så kan vi sammenligne oljefondet med en slags sparegris. En magisk sparegris. Vi putter på en krone her. Vi putter på en krone der. Og så går åra, og så renner det ut. Men er det egentlig greit å tjene så mye penger på investeringer vi ikke vet noen ting om? Heldigvis så har oljefondet lagd såkalte forventningsdokumenter, og dette her det er et eksempel. Children's Rights, Expectations Towards Companies. Det høres jo innmari bra ut, men hva betyr det egentlig i praksis? Altså et forventningsdokument er jo et dokument som viser hvilke forventninger store investorer har generelt sett overfor de selskapene de investerer i. Og det er positivt, det er fint, men det er klart at det har et element av å være selskapskosmetikk. Det har et element av det nettopp fordi at det er fine ord, det egner seg for festtaler, og det er ikke sikkert at det følges opp i praksis. Skal det følges opp i praksis, så tror jeg at hvert enkelt land må ha årvåkne innbyggere, gjerne sosialt organisert i det sivile samfunn, som ser etter. Er det slik at disse forventningene følges opp? Gjør oljefondet også selv nok til å legge makt bak kravene som de har i disse forventningsdokumentene? De tingene er veldig viktige. Uten de så blir dette bare kosmetikk, jeg er redd.
Så det er vi da, som må reagere egentlig, altså vi som storsamfunn. Det store vi må gjøre er å gjøre oppmerksom på at her brytes viktige prinsipper, og en må da henvende seg til oljefondet i all offentlighet, og spørre hva de har tenkt å gjøre med det. Hvilken makt kan de legge bak de kravene de har stilt i forventningsdokumentene, og hvordan kan dette følges opp? Er oljefondet i en posisjon til å stille krav over så store selskaper da? Ja, av 2 grunner. De er store. Det betyr at de er en stor, konsentrert investor, så de må lytte til dem, for det er mye penger som kan være investert i de ulike selskapene. Det er det ene. Det andre er at det er en spesiell type institusjon som kommer fra et spesielt land, og folk er kjent med dette, så det betyr hva oljefondet mener. Det har betydning for andre investorer, og det betyr at når oljefondet sier noen ting, så blir det lagt mer vekt på enn når en rik kapitalist fra Latinamerika sier noe av det samme. Derfor er det spesielt ansvar som hviler på oljefondet. En morsmelkerstatningsindustri som vokser seg inn i himmelen, er med på å sikre vår pensjon. Men kan vi bare lene oss tilbake og skumme fløten når vi vet at det går på bekostning av barns liv og helse? Og fattige familier bare blir enda fattigere? Nei, vi kan jo ikke det. Du og jeg bor i et av verdens rikeste land og er faktisk medeier av verdens største statlige investeringsfond. Og med det følger både et ansvar og en mulighet. For sammen kan vi få oljefondet til å kreve at selskapene oppfører seg skikkelig og slutter med å sette profitt over barns helse.